Ja, Ronny, det har vært en lang vinter, mange treningskamper. Nå det generalprøve. Hva tror du om kampen I dag? Nei, det blir en bra siste test. Vi vil selvfølgelig prøve å få en god prestasjon og få med oss et resultat også. Så litt... Vært litt sånn ekkel uke. Vi har fått noen småsmeller og sånn, så vi kommer til å være litt redusert, I hvert fall I bredden. Det blir mye juniorer på benken, men det litt morsomt det også da. Hva kan du si om de skadene vi har fått? Nei, altså Fredheim, han fikk en strekk på bakre korsbånd, så han I hvert fall ute I 6 uker. Ernest, han fikk en passning som han fikk på tuppen av foten, så han har fått en liten rift I menisken. Håper det kan være en litt kortere ting, men det kan bli alt fra 2 uker til 6. Grindheim fikk en krampe bak seg I låret forrige uke. Men han løper bra nå, sånn, så jeg tror han skal trene for fullt neste uke, sammen med Milekevenn. Så fikk Aron en ordentlig strekk, så han ute I minst 6-8 uker. Så vi har fått litt der. I tillegg så Keita nå har jo ikke spilt kamper på en stund og trent jevnlig med et lag, så han vil også spare litt og trene ordentlig nå hele neste uke, og så bygge den opp utover sesongen. Ja, for det var en hektisk dag på Valle I går. Først Castro til Kongsvinger her. Hva kan du si om den overgangen? Nei, det litt sånn som Rino. Spillere som har spilt mye annen divisjon, som ikke I våre øyne gode nok til å spille hos oss I tippeligaen, og I en alder nå som at de må få tillit. Så det sånn, hvis du blir leid ut, så det veldig vanskelig å få tillit, fordi at det ofte trenerne prioriterer andre spillere framfor de som ikke sine egne. Så det vi har gjort at vi har tatt en permanent overgang, men samtidig så har vi videre salgsprosenter hvis de lykkes, og I tillegg muligheten til å kjøpe det tilbake for en grei sum hvis de blir så gode at vi ønsker å få det tilbake til Vålerenga. Det veldig høyt der når spikeren tester anlegget, men Mohamed Keita kom også inn I går, han ikke med her I dag. Kom den I gang fordi at Daniel ble skadet, eller det noe som en spiller dere har hatt sett på lenge? Ja, altså, nå glemte jeg også at Henrik Kjelsrud, han også tråkket over på treninga nå, så vi har vært litt uheldige denne uka her, men jeg håper at han også klar til seriestart, men... Keita, han ble selvfølgelig enda mer aktuell når det skjedde med Daniel. Men uansett så vi etter en høyre kant. Og når det var mulighet så vet jeg hva Keita står for. Hva slags type han og at han kan være en type som kan tilføre vårt noe som lag. Og det gleder jeg meg til å se. Det en drøy uke til seriestart. Jeg vet at det mange der ute som håper å se flere ansikter inn. Hva kan du si om det? Ja, vi jobber også med det, som sagt, forsvarsspiller først og fremst nå. Så jeg kommer til å få noen gode svar der I løpet av noen dager. Så det føler jeg at vi har en all-right kontroll på, men du vet jo aldri I fotball, fordi ting skal snu I siste liten. Men vi har I hvert fall en prosess I gang som vi har hatt hele veien, og håper å få inn en eller kanskje to signerer til. Men tilbake til dagens kamp. Kongsvinger kom til cupfinalen I fjor. Hva ser du etter I den kampen her? Det resultatet, eller det spillet? Eller det noe konkret du ønsker fra gutta I dag? Ser etter det samme ting som jeg ser. Altså, resultat, det kommer som konsekvens av at vi gjør det vi skal på en bra måte. Ønsker å styre kampen, ønsker å presse Kongsvinger bakpå, ønsker å ordentlig gi de masse trøbbel. Og presse de over hele banen og få den intensiteten vi ønsker. Så vi skal være oss selv. Og så får vi da se hvor gode Kongsvinger om vi må da forsvare oss lavere I perioder, eller om vi klarer å holde trøkk på det så lenge som mulig. Lykke til. Takk for det.